Da er jeg ute på nye eventyr igjen. I dag så er jeg på Herdla Fort. Det var en veldig viktig strategisk flyplass for tyskerne under andre verdenskrig. Fram til 1943, da Gossen flyplass i Molde ble bygget ut, så var Herdla Fort og den flystripen her den eneste operative flyplassen mellom Stavanger og Trøndelag. I dag så skal jeg vise dere litt rundt på Herdla Fort. Jeg skal utforske litt selv. Jeg har ikke gått så veldig i detalj her tidligere. Vær med. Det er et museum her. Det står at det skal åpne klokken 12. Så jeg tenker vi stikker ned der. Det er sikkert litt mørkt nå. Og så ser vi om det er åpent, og om det er mulig å få filmet litt der inne. Se her. Gammel brannhydrant. Kanskje litt vanskelig å se. Det står her Væreinigte armaturen GES MBH Mannheim. Så denne står fra krigens dager. Tysk. Så dere ser der oppe, så er det zipline som går hele veien ned dertil. Jeg ser den gule prikken. Så det er litt forskjellig her. Ganske bra at de bruker områder. Dere ser her, en fin dag satt her. Det er masse turfolk. God parkeringsplass hvis dere har lyst til å komme og besøke Herdla Fort. Jeg ser utover, det er et voldsomt stort område. Gjenlevende fra krigens dager. Men det er helt nydelig her. Spesielt i dag. Opp mot 20 grader. Her er da Herdla Fort museet. Men det var dessverre ikke åpent i dag. Nå følger jeg egentlig bare en sti som gikk bak museet her. Jeg har ikke peiling på hvor jeg havner henne, og om det er noe her i det hele tatt. Men den er noe såpass trakket her at jeg skulle regne med at det var noe her. Da var det noe her. Det ble ikke andpusten på ingenting. Stikk opp her og se. Det er nok en utkikkspost for at det er høyeste punktet, tror jeg. Ja. Høyeste punktet. Og du har 360, her var nok trærne og alt vekk under krigen. 360 grader med sikt rundt hele Herdla Fort. Holder mikrofonen litt høyt oppe, jeg håper dere hører meg. Ja, nei, men da trakker vi videre. Vi skal ned der nede. Så hele dette området her, på nedsiden rundt der nede mot Øygarden. Det er bunkerser, grotter, det er alt mulig overalt der. Så vi får fortsette videre. Plasseringen til Herdla Fort var jo veldig strategisk. Han var midt i seilingsleden nord for Bergen, og han var veldig viktig i forhold til overvåkning av fjordene og skipstrafikken. Dette ga en effektiv beskyttelse av Bergen by, og i tillegg til flyplassen her nede, så ble det bygget kystfort med batterier og bunkersanlegg. Og det ble utført bygging av en torpedostasjon som sto ferdig i 1944. Kystfortet og torpedostasjonen, det var en del av artillerigruppen Hjeltefjord,
Og den bestod av 9 anlegg, og 3 av de her på Herdla. Og hvis dere ser på motsatt side her borte til høyre, så var det Skjelanger fort som dekket Feiefjorden og Herdlafjorden på østsiden. Kystfortet og flyplassen på Herdla, den ligger imellom Hjeltefjorden og Herdlafjorden, og den sånn cirka 30 km i luftlinje nordvest for Bergen. Den tidligere rullebanen her nede, den var bygd på gressbevokst sandbanke, og som dere ser, så det sjø på begge sider. Da har vi vært på de 2 høyeste punktene på Herdla fort, på vei nedover. Lurer på om vi skal ta oss og stikke ned til torpedobatteriet først, og kikke litt der. Det på vestsiden. Og så tar vi med oss da resten mot flystripen, og ut i skogholtet der, og utforsker litt mer. Der har jeg aldri vært, så det skal bli spennende. Jeg tror det noen flere huler og grotter og litt sånn knask der. Så må jeg få i meg litt mat også. Det må ikke jeg glemme. Det jo jeg veldig flink til. Så må dere huske å abonnere. Her fikk jeg øye på noe 2 eller 3 gamle flymotorer med rester av propell. Om dette tyske maskiner, eller om det rester fra allierte styrker, det vet jeg ikke. Det siste rest av propell. Da har vi kommet til torpedobatteriet. Dette ble ferdig i 1944. Torpedobatteri Hjelte, tror jeg det het. Og det hadde 53 centimeter torpedorør. Så sånn ser det ut. Det er et referansepunkt på hvor langt ute jeg nå. Du ser der nede kommer jeg ifra. Bilen står helt på motsatt side oppe på åsen der. Du ser museumet der. Og jeg langt pokker i vold inne i en skau. Faktisk oppi et tre. Jeg ser all steinen og dette her, så tenker jeg på Fjell festning og arbeidet krigsfangene der ute måtte utføre.
I 41 så ble utenlandske krigsfanger installert her på Herdla fort, og i 1943 så ble det bygget forlegningsbakker for opp til 1000 mann, og et stort antall av de var krigsfanger. Så det kan tenkes at alt stein, alle veier, alt sånt som er lagt her, det er utført av krigsfanger. Og de var kyniske under krigen. Hvis ikke du gjorde jobben din, så var det bortkastet brødskalker på deg. Så da ble du heller tatt liv av. Sånn var det. Du ser dette her greiene her. Hva de har drevet på med. At det er mest sannsynlig krigsfanger som har konstruert et sykt steinbrudd. Litt ut fra stien her så fant jeg en skyttergrav, eller hva skal jeg kalle det, en kravlegrav. Han var ikke høy. Men jeg begynner å lure på om dette her har vært siste skansen deres på Herdla fort. For i dette området her så er det noe overalt. Det er bunkerser, og det er vaktposter og med skytehull i. Så jeg lurer på om dette her har vært siste skansen. De har trekt seg lenger og lenger vekk fra hangeren, torpedobatteri og alt det der, og opp på denne åsen her, for å prøve å sikre seg. Så vi ser, her er det, og hvis de ser der, og hvis vi ser der borte, og så tilbake igjen der så jeg kom ifra. Så det er noe overalt her. Jeg har sikkert sagt det 100 ganger. Men jeg blir litt engasjert. Jeg er overbevist om at dette her er siste skansen deres. Og så er det bygd i stein. Og det er veldig uvanlig. Det er sånn som jeg ser på Kvarven fort. Det var jo på 1896, den tiden der, rett før unionsoppløsningen. De bygde Bergen befestning og disse fortene. Så var det stein og den stil de norske brukte. Og viktorianske buer og sånt knask. Så her er det Avvik. Helt annerledes. Men jeg tror dette her var slutten på krigen, mangel på materiell. Vi må sikre oss. Vi hopper opp i skauen her, lager en haug med barrikader, prøver å skyte oss til frihet. Noe som tydeligvis ikke gikk. Det ser ut som det har vært tyskernes Hamburger Hill, for de som har litt kunnskap om Vietnamkrigen. Her har de tydeligvis bygd masse greier for å forsvare seg til siste nekk, tipper jeg. Ja, de er veldig like. Du ser det er poster, kikkehull, riflehull, hvis fi skulle komme. Ta og kikke litt mer på denne her. Den så litt annerledes ut. Der ser du et hull. Og så ser det ut som det er inngang bakom her, hvis jeg ikke så helt feil. Her er trappa, ja. Ja. Vi er på sporet av noe. Oi, oi, oi. Her var mørkt. Jeg tror jeg må finne frem lykten. 2 sekunder. Ok. Her var jo litt spesielt. Lurer på hva dette her var for noe. Disse her bortover sånn var veldig spesiell.
Hvorfor var de sånn? Det er helt sinnssykt å tenke på at dette har vært siden krigen. Det ser ut som det ble støpt i går nesten. Ja. Se om vi finner noe mer. Ja. Her har det vært et gammelt hus. Rester av en pipe. Så egentlig så burde jeg ha telt med meg, og så overnattet. For jeg klarer ikke dekke hele Herdla fort på en dag, tydeligvis. Så her er det noen rester, og der borte. Da er vi på vei ned mot flystripen, men det er jo med livets innsats her. Skikkelig skrent. Vi skal ned der, for der kjenner jeg igjen.
Her var det og stier så de gikk. Her ser du sementen. Og stien mest sannsynlig opp til utkikkspunktet ute på neset der. Men nå skal vi ned på flystripen og bort til hangerne som helt i enden der. Mye trakking. Helt plombert. Det er litt kjedelig når du går rundt på disse her oppdagelsesturene, og så er det blomberte deler. Da har vi kommet oss ned fra toppen. Denne bygningen her mener jeg var litt sånn altmulig bygning. Helt i enden der borte, eller der borte, der, så var jo flyhenger og rullebane. Så der i enden, der skulle de ha en brannstasjon. Og jeg tror denne her også fungerte som mekanisk verksted, brannstasjon, lagringsplass og litt ymse, kontorplasser og litt sånt. Så taket er jo vekke og noen vegger og sånt, så vi kan filme litt inni. Så vi får sett hvordan det ser ut der. At det er vel det eneste bygget som står skikkelig igjen fra tiden her på Hardla fort med tyskerne. Ellers så har du de flyhangerne helt i enden der borte. Så de skal vi bort og se på. Vi var heldige med været i dag. Så vi stikker inn og ser. Det er bare ruiner igjen. Mesteparten er råtner vekk. Det er gammel dør som råtner. Her driver de og lager høyballer, og det kjenner jeg, for det var helt motbydelig. Så det var den bygningen. Se her nede på platningen her, så er dette sikkert rester ut av det tyskerne bygde. For dette var kanskje deler av underlaget på rullebanen som de lagde her ute. Vi skal gå utover mot hangaren av det og se litt grann, men jeg tviler på at vi finner så veldig mye rester der borte. Men her ser det ut som det har holdt seg. Jeg tror de prøvde å omgjøre dette til våtmark eller dyrkemark når innbyggerne fikk landet sitt, eller jorden sin, tilbake igjen. For de ble tvangsflyttet, alle sammen på Hardla ble tvangsflyttet under andre verdenskrig, okkupasjonen. Den gangstien her, den går hele veien ut, visstnok. I begge retninger. Går bort der, og så går det langs sjølinjen der, hele veien ut. Dette området her, ferdsel forbudt, 15.4. til 30.9. Det er naturreservat, og det er et rikt fugleliv her. Så da går ikke vi inn der. Da har vi kommet oss over på innsiden. Der borte var det så mye fugleliv at jeg fant ut at jeg trekker vekk. Men når jeg kommer bort her, så har jeg fått meg en ny kompis. Han følger etter meg. Men uansett, her ser vi litt rester fra Hardla fort. Det er noen grunnpilarer som står igjen. Og det var jo mest sannsynlig et mottak for et eller annet med båt. Men der borte med hangeren og litt til høyre foran der, vi ser der er det kai. Du vet jo hvordan det er. Du er YouTuber og skal spille inn. Enten så er det vinden som er for høy, eller så kommer det et fly, eller så er det masse trafikk, eller så sprenger det en bombe, eller så er det fugleliv og kvitter.
evig forbannelse for oss som skal lage video. Men alt går. Da nærmer vi oss hangeren. Fugl, han er med meg her nå. Her har jeg noen rester av et gammelt bygg. Kanskje det var en liten vaktpost eller vaktbu. Eller vedlikeholdsbygg. Vi nærmer jo oss hangeren, så kan det hende det var noe vedlikeholdsutstyr inni der. Eller det var vaktbuen. Så da var det masse flystripen bortover. Sånn som dette, langs hele gressletten. Men alle de sporene er vekke nå. Vi går ut på kaien der og kikker litt grann. Det var vel feste for fortøyning, tenker jeg. Og dette var sikkert et lagerbygg eller noe i den der. Kanskje det står noe her. Nei. Det var vel mest sannsynlig et lagerbygg. Tok imot det de tok imot her, og lagret det innpå her, kanskje. Da er klokken 6:15. Jeg har vært her siden litt før 12. Jeg skulle ha vært på den høyden der også, på hinsiden her. Mest sannsynlig så er det noe der. For den er nærmest havet som vi ser der borte. Og da er det naturlig at du har noen poster og noe sikring på den høyden der. Så det får bli en annen gang, for nå kjenner jeg at jeg begynner å bli temmelig skutt i beina. Jeg begynner å bli småsulten. Jeg har med meg litt lett når jeg er ute og går. Litt nøtter, banan og sånne ting. Vatten, ikke minst, det er veldig viktig. Men nå kjenner jeg at mitt batteri begynner å tappes. Det er så sinnssykt stort. Det er så ufattelig mye å dekke over. Nå har jeg ikke vært nede på torpedobatteriet nå, så jeg må ned der før jeg avslutter, sånn at jeg får lagt dette inn. Dere har mest sannsynlig sett allerede. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg maser om dette nå. Jo, dette er slutten. Takk for at dere så på videoen. Håper dere likte den. Håper den var informativ. Nå ble det 2 videoer på rappen. Kommandantboligen, hvis dere ikke har sett den. Link up in the corner. Og se den.
Lære litt om kommandantboligen, Bergens befestning. Han kan spores tilbake til år 600, 1163, når Sigurd Sigurdsson ble halshugd der. Mye historie på Laksvåg. Gravdal er spesielt området der. Ja. Ellers håper jeg dere abonnerer, sprer videoene. Så jeg sa tidligere i videoen, jeg bruker en tripod å gå med. Jeg føler det blir litt mer ekte med at jeg går og at det blir litt bevegelse. Jeg kan bruke en stabilisator sånn at det blir totalt helt ingen vibrasjon. Alt blir helt konge. Men jeg føler at det kan bli litt sånn uekte. Så hva synes dere? Gå sånn som dette her. La det bli litt bevegelse, eller skal jeg begynne å bruke en stabilisator? Your call. Kanskje. Jeg må se hva jeg liker selv også. Men nå begynner jeg å boble, sånn som jeg pleier å gjøre. Så da avslutter jeg. Så får dere ha en fin uke videre. Og ta vare på dere selv. Og så håper vi at denne situasjonen er ferdig snart. Så det går an å få tatt seg en tur ut til utlandet og filme litt. Jeg har så mye planer for Thailand og Isan og Buriram og Khon Kaen. Det er så masse plasser jeg har lyst til å reise. Lage gode, forhåpentligvis gode reisevideoer. Vise litt hvordan ting egentlig er nede i Thailand. Fra mitt ståsted. VG og andre nyhetsmedier er veldig flink å kun dra fram driten. Og det er minst ut av der nede er faktisk drit. Så de burde fokusert på andre ting. Positivitet. Og det har jeg lyst til å reise ned der og vise dere. Når det først åpner opp igjen. Men da trakker jeg meg tilbake igjen. Jeg synes jeg ser en bokas der borte, og det irriterer meg. For det er voldsomt langt å gå over der. Nå må jeg være sterk, og gi meg, og gå hjem. Så da prates vi i neste video. Ha det bra!